Kan du noe om barn og unge med språkvansker? Da trenger jeg din hjelp. I denne studien er målet å finne frem til et felles sett kriterier for å identifisere språkvansker og norsk terminologi til bruk i praksis og forskningsarbeid knyttet til denne gruppen. Vi søker deg som er en fagperson og har kompetanse og erfaring fra feltet til et ekspertpanel. Les mer og meld deg på studiens hjemmeside.